Takk for det, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til miljø- og utviklingsministeren. Hele Vestlandet reiste seg i opprør mot nye foreslåtte statlige retningslinjer i strandsonen. Regjeringen innførte 25. mars 2011 nye regler som for Sunnhordlands del har vært positive, men for nabokommunene Haugesund, Tysvær og Karmøy i Rogaland har det vært minimale justeringer. Særlig Tysværs plassering fremstår som underlig og etter mitt syn feil kategori. Hvordan begrunner statsråden denne forskjellsbehandlingen, og er han villig til å gjøre justeringer for Haugesund, Karmøy og Tysvær? Statsråd Solheim. President, jeg fulgte med en viss undring replikkordskiftet mellom spørreren og kommunalministeren tidligere i dag, og slik jeg kunne registrere det, så var det to fundamentale forhold som spørreren ikke hadde fått med seg på det tidspunktet. Den ene er at den rød-grønne regjeringen nå har gjort det Bondevik-regjeringen og dermed Høyre aldri klarte å få somlet seg til, nemlig å lage en reell differensiering av landet, og dermed gjøre det lettere i norske utkantstrøk å bygge ut, samtidig som man beholder et strengt regime i Oslofjorden. Det er jo ikke det strenge regimet i Oslofjorden som er det nye her. Det nye er den geografiske differensieringen. Og jeg synes at Høyre burde gi den rød-grønne regjeringen honnør for at vi har gjort det Høyre ikke selv klarte å få til. Det andre, som det også er ikke underlig at spørreren ikke har fått med seg, er at de nye retningslinjene som statsministeren og kommunalministeren har lagt fram, er generelt blitt meget godt mottatt langs kysten, slik jeg har kunnet registrere det. Jeg har fått positiv reaksjon på lederplass i mange viktige distriktsaviser, og det har vært lite støy knyttet til dem. Så den generelle mottagelsen har vært bra, og det tror jeg nettopp er fordi man har sett at dette har vært et fornuftig grep. Så kan spørreren likevel selvsagt ha rett i at det er avgrensingsvanskeligheter i hvordan man skal gjøre det. Når vi valgte å unnta de 7 sunnhordlandskommunene, Austevoll, Bømlo, Fitjar, Stord, Sveio og Tysnes, det er 6, når vi valgte å unnta dem, så er det fordi de er med i et prøveprosjekt med differensiert strandsoneforvaltning. De har fått godkjent et samarbeidsprosjekt for planlegging på tvers av kommunegrensene, og dette arbeidet går fram til 2014, og da vil man vurdere det. Det er også en positiv gest i disse kommunene, fordi de faktisk har tatt gode grep og er med på dette prosjektet. Plasseringen av kommunene er ellers nøye vurdert, og vi legger ikke opp til endringer nå, men vi skal selvsagt på et senere tidspunkt evaluere og vurdere behovet for revisjon av retningslinjene. Så spørreren spesielt om Tysvær, og jeg er glad for at han skiller Tysvær ut fra Haugesund og Karmøy, men også Tysvær har blitt veldig grundig vurdert, og den konklusjonen som har kommet til det er at Tysvær er en kommune med relativt lite tilgjengelig strandsone, men med et attraktivt landskap og en kommune som må ses i sammenheng med resten av Haugesundsregionen, som er et område med betydelig arealpress. Så grenser også Tysvær opp til kommuner som Sveio og Vindafjord, som man sikkert føler at naturlig å sammenligne seg med, og som er plassert i den laveste kategorien når det gjelder press. Men denne typen avgrensinger, hvor alle ikke vil føle seg helt perfekt fornøyde, tror jeg er en nødvendighet når man skal dele Norge inn i 3 grupper. Hadde vi holdt oss som under Bondevik-regjeringen med bare 1 gruppe, så hadde det vært lett. Men når vi skal ha denne differensieringen, som jeg trodde Høyre var interessert i, så vil vi få denne typen avgrensingsproblemer. Representanten Kambe til tilleggsspørsmål. Ja, takk for det, president. Statsråd Solheim er ikke helt fornøyd med at Høyre, som han sier, at ikke fikk somlet seg til å få statlige retningslinjer for strandsonen når vi satt i regjering. Vel, det kommer vi heller ikke til å gjøre neste gang vi kommer i regjering. President, det er faktisk Stortinget avvist i forrige uke at et Høyre-forslag om at vi ikke skulle ha statlige planretningslinjer, hverken i strandsonen eller andre steder. For vi tar det lokale selvstyret på betydelig større alvor enn Senterpartiet burde ha gjort, og SV aldri har gjort, president. Vi ønsker at det som Navarsete for kort tid tilbake igjen sa er en tillitserklæring til Sunnhordlandsregionen som fikk det til et prøveprosjekt. Vi ønsker faktisk å ha en tillitserklæring til alle de over 430 kommunene i Norge, så de selv får bestemme det, uten at fylkesmannen skal legge ned innsigelse, president. Da hadde jeg et spørsmål til Navarsete i forhold til kontorinnsigelser uten befaring. Hva mener Solheim om det? Statsråd Solheim. President, la meg først si at forskjellen mellom Bondevik-regjeringen og rød-grønn-regjeringen er jo ikke at det ikke var retningslinjer for strandsonen under Bondevik-regjeringen, men vi innførte det.
Det er 2 vesentlige forskjeller mellom Bondevik-regjeringen og oss. Det ene er at vi forsøker å håndheve de retningslinjene som også eksisterte under Bondevik-regjeringen. Og det andre er at vi har differensiert strandsonepolitikken, så nå er det 3 grupper. Utkantkommunene i en gruppa med kommuner med, la oss si, et middels, men betydelig press på utbyggingsområdene, som Haugesundsområdet for eksempel, i den andre gruppa, og Oslofjorden i den tredje gruppa. Så det er der jeg kommer tilbake til at vi har gjennomført det Høyre snakker om, og burde få honnør for det, i stedet for å få kjeft for det. Jeg vil ikke blande meg inn i fylkesmannens i detaljer hva fylkesmennene gjør, men alltid tilskynde at befaring er en god ting å gjøre når man tar beslutninger. Jo mer man vet om noe, enten det er fylkesmann eller sentrale myndigheter, jo mer man vet om en ting, jo bedre er det. Så det er sterkt ønskelig med befaring. Representanten Kambe til tilleggsspørsmål. Det er ganske underlig å høre en statsråd påstå at det å dele landet inn i 3 kategorier styrker det kommunale selvstyret, når Høyres alternativ er at kommunene selv kan få bestemme dette her. Da betyr det altså at du kan ha de kategoriene som lokale næringsliv, lokale innbyggere, velgere, kommuner, rådmenn, tekniske etater selv finner formålstjenlig å innføre. Du må nesten ha vært partileder litt for lenge i SV for å si at det er lokalt selvstyre, president. I retningslinjene så står følgende plan. Eldre planer som gir mulighet for utbygging i strid med retningslinjene bør revideres eller oppheves i disse kommunene som snakker. Betyr dette at folk som allerede har fått godkjent hytta si, eller tomta si til hytteutbygging, et reiselivsanlegg til andre ting, for noen år siden, betyr dette nå at Miljøverndepartementet kommer til å bidra med flere innsigelser når disse planene gjør, eller kan grunneiere som allerede har fått godkjent planer, faktisk sove godt om natta i den tro at man faktisk får lov til å bygge det man har fått lov til å bygge? Statsråd Solheim. For det første, jeg hater å måtte virke arrogant, men må drive den voksenopplæringen at det er altså ikke Miljøverndepartementet som kommer med innsigelsene, det er fylkesmennene som kommer med innsigelsene, så behandler vi dem, og i nesten alle tilfeller blir det en lokal enighet mellom fylkesmannen og kommunene. I noen tilfeller, noen få tilfeller, kommer det til oss. Men det spørreren nå i sin første del av svaret sier, er jo en resolutt bekreftelse på det jeg har framført i Stortinget hele tiden, at Høyre har sviktet sin historie. Fordi det han sier nå, er at Høyre nå står for noe helt annet enn de sto for under Bondevik-regjeringen. Og det er det jeg har framført nå gang på gang fra Stortingets talerstol, at det Høyre Norge kjempe under Børge Brende, og for den del under andre, også KrF miljøvernminister, det var et Høyre som tok miljøet på alvor i en god del saker, og som også gjennomførte en god del ting. Det nye Høyre vi nå kjenner, det er et Høyre som altså ikke gjennomførte den politikken, men står for en helt annen og ny politikk. Men da bør det også på en ærlig måte sies til velgerne.